Hei tid, så var vi atter her ved en parste av Gjerstamal. Og verste tykker det en affær, Daniel Adol Jakobsen, og tjammer her Paul Fære og Eisne. Så jeg får spyrre Paul hva og ligger av hans hjerte. Ja, så min hjerte til Amalie at du han som legger ut i det til det første som jeg sier, vet du. Du tar med å begynne det. Ja. Ja, jeg har tatt meg opp til med. Vi tar vi inn i at og faktisk særlig årsøken, så jeg stadigvæk i Rombraunen. 13 og 14 særlig, ja. Og jeg sier vi omkring nå en dag om jeg ser på kapitlene her, kanskje selv det 14. kapitlen her, at det en likla kapittel i samband vi hvordan vi færer vik for en øron. Og jeg sier vi tar en tvei som prater vi, at her kapitlene, om vi alltid levde etter hese kapitlene her, så var det ikke tropplegger middeltryggvande mennesker. Så var alt løst, da. Og jeg får bare begynne ved å lese det her første. Jeg var inne i at det ene sendingen i 4, men det var nok så stort. Så jeg får ta den synder her, og det fra vers 1, at «Tætje imot i hånden som veiker utrunne, utan å sette at jeg kom til doms om avskående hansere. Ein hever trygg at eta alt, men hin veit ikke, eter best orster. Han og eter, altså han som hever trygg til at eta alt, må ikke vannvira han og ikke eter, og han og ikke eter, altså ikke klarer eta alla mat, må ikke døma han og eter, tog god hever tidsi og imot i hånden. Og bare vi hesten her, favoversen her, drimoversen her, her skjøtter vi faktisk alt det som hever vi skiftene mittelen okna gjerra. Nå dette her om mat, og det kan være så om medaljen nekv anna. Og han kommer nær inn på her om hos imske avskål vi har om at halta imske det mer eller mindre heila gjerra. Og hvis vi hittar etter ut i antallige landsland og rundt om Bergefjørgen og eisen ut i heime, så det akkurat hese tingene her som gjør seg ørene galtande, at vi har okkara egna stil og fætan, og så da må vi kanskje ikke akkurat det som hine gjør, og hine halta og oppføre seg. Men det som Paulus legger opp til her at vi må gjøre for en øren rom, så la som vi At ikke jeg bestemmer i Paul hvordan han skal være, eller Paul hever sine første meninger om at nei, Daniel, han ikke helt som han skal, og jeg vil heller haft han være så løsende, ja. Og det djupast sett det som ofta plavar okkom, tryggvant, utan at vi hugsa om det, og vi halter ofta kanskje til pura naturligt at vi har så kraftiga meningar om en annan. Og så grupperar vi okkom og imskar, og så heimer kallar det for troar bølkar, eller troar retningar, ja. Og det kommer alt av hessen her, tror jeg vi ikke fullt ut kjenner tøytningen av og livet, og i sannleggen av tøytningen kapitlen her omtaler. Det tok som det på? Ja, man kan undras, Stiver. Det at at vi økene var så fordomsfrøyer, og jeg var rent å spåre hva var det som gjør det at du ikke tok det teknisk av. Kanskje det som du tok der 4, eller hva andre gjør det. Det ofte øyelig strengt inn etter så mange folk, og de skuffer jeg seg selv om hvis de gjør noe som de ikke alltid rett, og det kan være mæte, og det kan være noe annet. Og så er det som jeg har vært til at arbeide hele det altså. Og hvor var gjør det der ikke for 3, altså, at arbeid hele det vi gjør det gjerne ikke da vi var avbyggt, da jeg lærte til malere, men i havn var det vanligt at arbeide sånne det.
tar ju det var nekvat gera till dömes da. Så Grönland byggt upp här i havnen, det har jag lärt i altrusjonen. Och det var nekvat gera, det var en familjefyrtöka och morstaren, alltså var så gav med och han älskar att få med arbeta och så nöjdes det eller han att arbeta sånt där och det var inte alla han fick att arbeta sånt. Men mer fick han till allt alltså tror jag. I hejs för att se att och alltså tror jag att han lätte mig så väl och jag bor i morstaren och fruarna och det var näka som det blev mot hem att han har bett någon jag toft. I 4 år. Ja. Vi gosse ser sommartøyna, men veteren var det ikke alt som det var gjøre. Så var man ute i bygd og at hoftene. Og jeg hver kom derfra. Og jeg var ikke å leite, men jeg tog ikke finne det. Nej. Det må ha haft vi oppdragelsegjere. Det må ha haft vi at du har ikke om det hjemme. Det är så för att skifts i Kjuraberg så var det pura naturligt att vi kan gå vakt alla det. Och östen såna där som gerans där. Ja. Och metra gott antal samfäll ombord. Vi var en ekvel ungdomar vi som tar lottag och möter någon. Jag var som näkar lottag av ungdomen, men jag gör det då. Och tog minns det så gott. Han var sån Håkan Djuros, han att gick van Djuros och han var vi och han var vi Arne i ett turen framan lontan ta istapp vi och så kom jag ombord och vi körde hjärta vinner så var vi hem och slassen arbetade i atterdäcken och han. Och så minns det att jag var ju som att det var en sån där men det var så gossor att det var kvar vi hade mött. Det var nog väldigt sån där och så var det voj och det skvära en ägg vajren ska stå på ett ut efter och artan var det måste inte lägga ut av lämmen. Visst det här vont det då. Tog att du kan riskera sån ägg va. Och det var så långt jag lämnade tog på som fläta och ringte av vajren 9. Så jag lägger ut av lämmen för jag får fätter i vajrena och i lämmen och så lägger in att vi kätten och krökte och så kunde man släppa lämmen och nere. Men det var 2 gallre och Anna dödsen och Anna brunnet. Det var kiparen och han som stod i spel. Och jag reagerar i skaft alltså. Och här har jag Ekvank att säga. Och han säger Paul att det måste du inte säga. Så tror att han ena ser ombord som ber årgås fram till lockar. Utan någon. Ja. Och vi var nekver och män alltså. Ja. Så det var en löta kvar och man stod andligt vi tar tryckningar mest och i löven. Ja. Alltså det som la vi framtiden galt inte om äntligen halta sån det en höjlägen alltså. Nej. Men det la och i svären och ett lov i abrösten att jag måste inte spittla möjligheterna för att leva Kristus i snöjm, ja. Ja, akkurat, ja. Ja. Det blir en bo om att det är öliga och fällskaper till mittlen. Ja, det kom ju från kvarsna bakgrund. Ja, det var bara gå för oss. Ja. Mittlen alla männen. Akkurat, alltså. ja. Och lika mycket. Ja. Uppdragelse och Anna. Ja. Det har alltid varit helt annan standard. Här ombord, alltså. Ja. Men det här kapitlen här, han ger helt omätlig frals. Ja, men annars heter det ju vara Kristus, ha? Nej, det är akkurat det. Det är här det ligger. Ja, det ligger innanför det som Kristus är. Ja. Han helt av fram, vi spyr här i 4 vers. Hvor er to i dømer, tjänare, annarsmans? Ja. Tanken ute att han som äter och han som inte äter, har ju tryggvande folk kan ta sig om här. Tanken är ju till att
bara pastor kvörs här är det tjänare till herran. Ja. Och då säger han till att man döma så så dömer man tjänaren till en öreman som man inte vill göra. Ja, alltså. Och så säger han vad är det här i vers 5 och till här liksom heter av medel frälse kommer in till och nere. Alltså en sätter en det hackre än annan. En annan sätter alla det är lika. Och så heter det här som han så säger här. Ein og kvar have fotla visso og i synon egna sinne. Ja. Ha? Ja. Altså, det er så størst frelse at Ja, Ja. och det är att det näka som inte kommer innanifrån ur okkon, men det är näka som kommer in i okkon vid Kristus, som ju är livokkara. ja. Det blir fullkomliga, alltså fullvissa, att allt det som han viskar ut där och färdig att vara. Ja, och nog för have säger du här fotla viss och i sin egna sinne. Ja. Och det är just det att visst du hoxar vad är det för sinne du har haft i. Så är det en sinne kryssar. Det är ju inte det korrekt och det är det dåligt. Alltså lantarmale och i himlen är ju täckara lov till Kristus och i täcko. Akkurat. Säger han. Ja, Lantarmale i himlen, men ganska andras det är ju klossbrev i höjt. Ja. Att lantarmale i himlen ska vara Kristus och i mer. Och i tar så tryck på han. Ja. Ja. Och det är verkligen tøy är så näkv opposition mot det tøy. Ja, du säger rätta. Ja, men jag säger det. Det är gott som säger det om jag tøy tryck vi har. Son hans är Jesus Kristus. Ja? Och det här och tøytninger det. Ja. Och så hit att det är gott säger det. Att är som hans är bara till äktemarta. Och är livet då. Alltså är livet då i munnen samföring alltså. Fullt och helt. Så det är mot lov. Ja. Och jag skammas det inte veta. Nej, netto. Och det är inte mot rås. Nej. Det är rås som är i Kristus, ja. Ja, ja, ja. Ja, det är akkurat det. Men han börjar vid kapitlen här. Ja. Så lägger han upp till att det blir till att vara veikruttrunne. Ja. Och det blir till att vara sterkruttrunne. Ja, ja. Och det som jag så huxar om i den sammanhangen här. Ja. Och han skriver här faktiskt till bäg till jötar och hedningar där. Och jötarna var ju vänner vi att loven avsätta kvärt och man skulle äta eisne till avsa tojer så vidare. Så de som var vid i Israel i 2011 så han kom i Ebenezer och vi tar var posture och jag var en för fyr utan att det var högt och nu var knappt så öle månader. Så döms alltså vi ena så breje vi fick äta så sjätte förna. Det var närmast sort som man säger kexnar, Jakobs kexnar eller det här alltså som vi blev kvar smör och sårta. Och det komst av tog att alltså jötarna skilja skrifterna som sagt att det var osurka brej och så vidare, ja. Och ett att som jag slänger mest till. Det var så att vi så vi bor i åtte att jag finns med te och jag brukar alltid mjölk och då och så spurte jag efter mjölk och det var förfärligt omstörelse av sån här att få mjölka men så kom långt och långt kom en tannar så vi är syndra mjölka. Och ta i så för att spela om det så visste det att det är en allow säger enastes att du måste inte koka lampa i mjölken till mamman, ja. Nej, det du kände, ja. Och så är det att man blir så försiktig att för jag vill helt säker på att det är inte var mål att han det mjölken inte vill brukt att koka ett lampa, ja. Så serverar man slags mjölk. Det går inte det ja. Men att jag vid våra hedningar, ja, så kunde vi så få det, ja. Och till det ligger ojes ner till han tossar om det här. Då gör det som kommer till trygg. Det var inte alltid att de på en vägen kvullte uittøy at nu hever det ikke vite idra gjerra om at halda av seg det eller at eta, eller halda seg fra av som mæte, ja. Og så kvar som de så vokser ut trunne og kvullte ut trunne, så fikk de mer derve til at eta alla mæta, og i trygg. Og det skal, han kjenner inne på det sett ned, at det som vi gjør det i trygg,
och inte i ivamål och sånt. Att vi kvilla och i akkurat egna sinne som man säger här. Han har fått la vissa, ja. Han säger i Rembrandt Touch att det är också om Arren och det sätt till för mig själva, Arren till konst. Han spelar här, men Israel som sökte efter rättvisas lov. Nått inte fram till slika lov. Och det var årsrösten. Och det är det som tog varit inne i han nu. Kvoi, tog det sökte han inte av trygg, men av värskom. Ja, akkurat det. Ja, alltså det sökte inte rättvisas gods vid trygg. Men alltså en äkta värskom vi överhalta loven. Alltså. Ja. Så sånt här så efter en stänglöjka ute i det yttersta som och gäng så fullt upp höjta tog det sagt och rättvisas lov. Ja, det upp, ja. Men hattren var ränkor. Så här var han inte gera. Så tar Nej, och det är akkurat det som Rembrandt snur sig öland ekvom. Ja, öland Det är faktiskt hövestingen i Rembrandt det ser vi i skiftena, vi trunna. Ja. Motsatt att röna att få sig rättvisning av värskorna. Ja. Och han säger här i första kapitlet att kallet till Paulus är att viska troar lyttna mellan hedningarna. Ja. Och till säga att han vet i budskapet som han ber om Jesus Kristus som av herren och var senter till att bära alla synd hemsens, vara synd offre. Så läst att loven har faktiskt finnet allt sitt krav uppfyllt. Att vi på tandmaten vi fri, vi deja Jesus. Ja. Alltså fullkomliga. Vi så fullkomliga fri från att tog att han, vi så någon lyttne och såna värste, så gör han allt det här för oss så vidt allugavall ånga chans här till att klara. Först gör han eller nägar annar av oss. Och här som budskapen här, ja, de tog emot det, og kanskje de så bedre til at Jesus var opprisen, og at det var nytt liv. Men dette her, at tryggva tog at nå det ikke det som gjør, eller ikke gjør, som hever avgjørende tøytning. Det var kanskje verre kjatt heimene. Og tog katter han teg for å være veik og i trunne, ja. Men vi møter eisnesen her i det, vi møter det og selv om eisene, dette her til at vi halta at vi mer eller mindre verd for god om vi har gjort hette eller hatt eller hitta, og gløyma faktisk til at god hikker etter synd offren som hans egne sønner som hekker krossen for alle synd hemsens. Og til dette her frelse som Jesus har vunnet okkona, og som gjør okkona fri, rättvis och fri och glädje till att komma till i Jesus kapitlen där. Innan ui okkon. Och vi kvilla ui tog, ja. Jag minns ett döm om att det här vi tar var tulje tøyene ta i Linden Birja, så var det en kona ut av bygd som begynte å ringe til mig og søkja seg råd og spyrre om forskjellet. Og så en dag så ringe til mig, hun var så djupt og lukkelig. Tror at hon den fire hon druckit ett glas av vin samman med en vinkone och föll sig så rävla fördömd av det. Så ofta bara värt ena glas, ja. Och alltså jag kan bara nämna att är själv totalt avsmäver. Men är du inte så några trubbel och tog att fast njöta glas av vin, ja. Som Paulus eisen enta be Timoteus gera, för mig han sier han ta. Men så har hon så värre och det är nokta samma dagen har hon värre vann fram undan färsätta vinna. Han värre känner bilförhandlare i havn och han har alltså just avtal om en så att alla gott shape. Och så dagen efter att hon har alltså druckit vin och är fotlar för dömning, nu visste sig att bilen var blivit såld till en annan. Och tejpa tingen kopplar hon samman. Detta var gott straff för att hon hade druckit vin. Det var att hon inte fick bilen. Och jag säger nej. Jag ska slett överhuvud skjuta på handamaten. Det är inte sammanhängande långer. Det hänger inte samman. Du ska skjuta på handamaten. Att gå till sån omsorgen för dig. Att han har en bättre bil till dig. Du fick inte chanta. Det är slett också om man kunde skjuta på handamaten.
Så, ja. Ja, nej. Det har vi tror jag att det är detta år som vi läser och i antan någon förlöser och fra tror som ja han säger till att fra tror som människor tror jag kan vi säga. Ja. Tror allt det som vi skulle göra för det att det är minne att höja. Jag tar det grund att det viskar inte. Ja. Nettopp. Det för kom bara en mer nej, ja. Och så undras man ofta att ju människor grämmer sig om som det har tagit dömen så här om sådana samvisk och handanhatt och så blir jag ofta säga vet att det inte att samviskan hon är ransa. Åren allt detta kom in i mynterna. Så Nämligen, ja. så det ständer i brevbran notch att blev Jesar ransar samvisk okkara. Alltså det ransarna från här som dig och värsken om till att tjäna inom livande sanna golden. Alltså det är vers som tog ger fyra att ta ransar blev Jesar. Ransar det fratoj. Ta han då jag Golgata. Ja. Alltså det att barna ta. Ja, akkurat. Och det är allt i grund av att det är värst. Nämligen. Och i grunden för upphavet är av att alla togerna fungerar så. Ja. Och till det som är alltid, nu rent ur Rombrev är också så störst, det han säger till att ja, Paulus tjänare Jesus Kristus kallar till apostel, kostnader kunskjer evangelium gods, vers 8, Rombrev 8, som han, alltså god framanundan i heiligdomsskriften, i lovan vid profeten så innom, om sån hansara som efter halten under fötter av atte Davids, och som efter anta heilalökans vi kraft präckvavor, är vera sonor gods, vi upprörs för inom dig och Jesus Kristus Herre och. Alltså, att det är hjälpt mer om efterlet. Så han dög jo, för sin tråkare, men han var upprörs för akkurat rättförstjäring. Han dög i halten och i det människaliga, men han röstade upp i andan. Han var livande kört i andan. Och det är vi vill bliva samma hatt vid honom. Akkurat. Ta i hentan tryckven var akkurat åpenbära. Och tillägna akkurat av honom vi tryck, va? Ja. Så allt det här levde samman och i ögonen värst. Att tryckva, så tröst du ötlån. Nettopp. Som är värsta tryckva. Ötlån tog som han säger, att lyften, ja. Og hvis du først under versk og ikke vil tryggva, så er du kvar du sjálvan under døm. Og i stedet for under nøye. Ja, akkurat. Og det er det som er alltid har nått og i måneden løyve hette at det er mennesker som gjør du ikke det, og hvor først du ikke her, og tar det du ikke løyve, og det er det ikke i sin øyn, er njøte mot fralse til jag välja så som Herren vill ska välja. Akkurat, ja. Och det är inte för tanskilt att jag håller det är skafta för det här eller rätta för det här. Men det tog att han tog ni har att disponera över. Hon är så tutningar Michael att Emma välja. Och helst mig välja så att Herren färnaka på ut i på sjön och löv, ja. Och så minns det en mostara i Klaxvik, tempelmostara som var formöver i Mostarafjällan och jag alltid har fortalt detta för och till Linten, ja. Och så säger han, men hur kommer det att font? Och det är också en arbete för det, ja. Och mer jag alltid finns ju mest på så ut i praktiska löven och alltså bäge värslet och antalet. Det kan ju inte skärma att det värslet är nej att ta. Ja. För det hanset är inte värsligt. Nej. och så säger han, hur kommer det inte? Så säger han, jag kan inte binda mig till. Jag vet hvis jag kommer så för att jag binda mig till av i häsarnämnden, i hinnarnämnden. Och så är det bonten. Och jag kan inte se något hvis jag kommer. Men jag kan ha en hampligan hatt bara. Det är oj i fällan och inte komma till fonten här.
Men hvis det gjør det for tre, sier vi han, så kan vi bare ord. At det bare her til alltid øya være her, men hvis ikke øya være her til ikke kommer jeg fond, så kan vi bare ord. Så hukte jeg som jeg var en alvarsamt enn i øynene, om han sa, si meg hvor. Så jeg tjekker på han, så sier du sagt at du ser av Biskstøbøen, og tar støvda også ansmalt et eller annet, det var ikke nekbygd, at det svart og guldt tak og kvitt vind, og det her mitt heim, sier jeg. Her min kone, og her mine bød. Og så sagt vi til huset som stender her, og vi stod at vi betestet. Det var ikke mye malet akkurat da. Dette mitt antall i heim, og det er alltid så en tøytning. Og så med den høver kone søgner, så Kristus frelsere liggende så en samkommer. Han høver, sa. Og så sier vi han, så sagt det hvordan så ut. Nek malen, ja. Hvordan jeg tog etter nå, sier hvis jeg skal til å disponere i, sier vi han. Og jeg skal helst ha gått tog hjemme, og han får gråta. Og han sier bare hans i årene, hadde alt du var valgt som tog, sier han selv. Og ta i to øyer etter frelse, og du elsker etter frelse. Som jeg gjør lykkende ved det som jeg har gjort før. Så nå er jeg ikke for at jeg gjør slitt arbeid. Så kan jeg synge ved sanns noen, og øyer til han, så øyer til alt som hjertet tog etter man tror. Så øyer til alt, ja. Akkurat, ja. Det ikke annet. Åtta være det. Men det alt. Det alt, ja. Og jeg husker, jeg møtte så ofte at beina veien tar vi blir til som frelse, så beina veien tanke kommer og ikke øyla nekvån. Ja, men altså, jeg har så løyve til alt. Altså, kunne vi synte og alt det der. Tanke slår meg nå mye på Paul Tåsar om det her. Nå nevnte jeg seg her kona og Johanne, og jeg nevnte meg selv om eisene, at jeg selv avvalsmaver, jeg drekker ikke dråpen av noen sterskene, så løsne. Og så kan du si at her, altså, jeg kviler og i mine trygg, men jeg har frelse til å lade være ved å drekke. Hon kom nek langt skyen, ja. Hon kvilte ikke, men fordømte seg tog at hun hei drutja. Han kommer faktisk inn på det, jeg vet ikke så vidt ordentlig for å komme inn på det, men til måneder også å drekke et glas av vin i uttrykk, og å drekke det vanntrykk. Det som han faktisk sier her langt nere, ja. Han kommer alltid til at det er faktisk at vi har vi kviler og i åkne sjølven, og i åkne ekne sannføring, i fri herren. Og han sier her at nu läser jag kan läsa att en sitt en till hacken en annan sitt alla det lycka en och för att fotla visst egna sinne han är aktar efter det någon ger det för herran det vill säga att du helt till dömes söndagen sälja hela igen du gesta för herran ett långt annan det om det skulle vara ja och han säger att han äter ger det för herran han tackar ju gott och han inte äter ger det för herran och tackar gott ja kan du inte det sammanhang och fortälja är det lilla händing som jag utför för något snack några scener jag kan sitta mitten två det samma vid två präston och andra var adventista präster och hin var lutherska präster och här får så ända ju en också rogaslig debatt för att se det på tamatan om hver dag var nu var sabbater, om det var leierdag eller om det var söndag. Og jeg blandar mig ikke på, jeg byrja vi, men det ble sinde mer og mer, det ble bare mer og mer avsamt om det her. Så sier jeg vidt der at ja, men det her ikke problem. Du god gjever okkom frelse til at velja det som vi har selv vi har hod til, og si at han heilar for herren. Etla viss jeg jam til alle det heilar, og som du nevnte Jan om det arbeid verslet, etla antallet da. Tog som, så ta leser jeg til her verset 4 om at en sitt en det hakker en annars alle det lykka. En og hver har fått la viss just egna måned. Og så nevnte jeg til her, det er bare rent til felt, at det nevnte til her, så sier jeg kan til døms velja mer, jeg sier at mye dager min heiledager,
Och jag vill ju ut alltså när jag så tacknar Lukas att han diskussion och till akkurat det här som är det kapitlen han ger oss frälse och så för att komma till det här men han minner någon eisning att vi ska vira för en annan så inte är det för en öron till avstånd där som inte Sara eller Sara för en annan. Det. Att det är vi han sitter 4 Korinthierbrev 6 så vers 12. Jag har lovat till allt, men inte alltid till gagn. Jag har lovat till allt, men jag må inte lätta få valt av mer. Och så säger han, mätren är för boken, och boken för mät. Och god ska göra ända på avon. Men så teker han något annat in, och till och egna likam. Men likam är för Herren. Likam är inte för silöse, men för Herren. Og Herren for likam. Og god som hever røst opp Herren skal øysene røyse okken opp ved kraftsøyne. Vita at det ikke. Og så kommer det til. Ja, likam tykker limer Kristus her. Skal jeg ta takka limer Kristus her og gjøre tar til skåse limer menn så. Vita at det ikke at han helt seg til skåsen og likam i henne. Han sier jo at begge skulle være 8,5. Men tann og helter seg til Herren er ein ante vi hon. Altså det et utrolig frelse og i antan. Ja, akkurat. Altså det er høyre mennesker til oss om at anten er så svøymand. Så må jeg ofte stekke av, og det er ikke alltid sier noe, at det er mest svøymande ting, eller vinklande ting som finns. Så anten fra gode er bonden til årgods. Og til anten som gjør året livande og i oss. Til anten som gjør oss fras og i Kristus. Så han er talsmæren fra gode og i mer og i te. Han bor ved kærlighet gods og gjørsten okkara, sier Rombrevet 5:5. Ja. Og ta Guds ante teker av Kristus og konger mer. Det er det lukkeligste løtner i løyven. Så jeg husker om det nå, etter kvalitet, jeg tror ikke det er så gjerne. Nei, det var om dagen, og jeg hittet en person som sier ved meg at mammaen la sjukestånd. Så jeg fører ut av sjukes, ja. Og jeg spurte ikke etter disse her kvinnerne før jeg var livår, at vi ikke alle stavene, da. Og som jeg vet ikke, vi tar med stavene, utan affär innan näka personligt, utan att nämna näkran person, så upplevde jag så nekv. Och jag märkte i hese her, och i sån tillstanden, det som jag ofta har märkt för, och som Jesus säger i Matteus 11, där han säger att han säger tätje och mot atikon sida. Och lär jag mer. Då är spärk för emjugra hjärta. Så skulle det finna svalen i kvil, och ta hand om kvilan här. Ja. Då och mot gagligt och biremoin löst. Det mest kvilarna och det mest hur det lätta vara att komma till dessa människorna. Allt som och för enas i som är vidtja i alla stavn. Alltså det kanske uttrycker tryckast. Det kan bara sägas i hesen orden som Jakob säger, røgn og løytale skotsterskan. 4 gode og færgen er dette vidtja mennesker og i trångtorre, et eller annet. Her stender færgeleis, åndsjer og trångtorre, alt altså eutalsk enn og heimen. Men ta opplevet du at lese her tingene virksån. Frien, til latt, til gledeligt, til tjevande, og som det stender her, till outdolka. Ja. Alltså åttan näka som helst upplevde det som är från som person och det som jag inte drömde om att uppleva att det är bara ett övrigt för ta jag vet jag särskilt att han är en person. Ja, särskilt. Alltså och detta händer ganska när det så kommer ut i en förrättning
Du hittar en kvinna och så kvars hem till vitjan så föräldrar någon. Och nu är mamma här och så ser jag bara vem själva som är från vitjan. Så upplevde jag sig här innan en tryckars här. Vitjan är var det och så får det lockligare sted. Fra här som människan som lever här. Vi så imiskon tarvon och det så imiskon omstavon och eisen om det så imiskon tillstanden. Ja, att det kan ske fra, men felax var urslite. Frigjør gods som ganggrop om allt vid skulle være det gjørste hoksane tarra og i Kristies. Ja. Kanskje nu at den kom i hukse om en hendning som vi bare var sammen om. Og det var til noen flere år siden, det var litt noen hendning og lintene, så satt vi ut i sofaen utenfor her. Ja. Og så spyr jeg til ta om du hever lengst du tar seg i Marion Kjarekva. Det er så bare en færre nå. Ja, Rekva, ja. Ja. Marion, ja. Og så sier du, ja, til nekka sujane, hva telefonnummer hever hun, Ja. Jeg har ikke telefonen, og jeg sier telefonnummer, ja. Ja. Og du miskylder. Du ringer et annet nummer, ja. Ja. Og jeg har jo samtalen, og jeg underrøster. Ja, det var underrøster. Det som er den her dama som tog telefonen sier, du snakker med mamma da. Ja. Pass på at du har snakket med mamma sinna. Så sier nei, jeg har ikke snakket med mamma dina. Ja. Så sier hun til at hun er hørst til en av fortalt i lintene. Ja. At du har ringt skreft, men jeg finner ikke så øyelig av samtale. Ja. Og det er kvalitet 4 at hun sier jo mamma sinna, hvor ringer Paul om han skreft til mor? Og det var så akkurat det at du gjør det. Du ringte skreft og ringte til henne, og det kom en veldig sikning bort ut i. Så. Ja, men det er ikke ondallet. Du vet kan ikke minke om god. Nei. Altså, hvis vi minker god ned til akkurat forstand, så gjør vi det brassversk med dere selv. Som teker alt frats for sak. Nettopp, ja. Og i hånden. Akkurat. Så han er alle stedene. Ja. Og han hører alt. Han vet om at det er, Ja. som han har sagt ved mamma kvøy. Ja. Og så leter han til å hente akkurat midtelen, en liten miskylling, et eller annet, misforstås. Og så ringer jeg nummeret. Og så nå opplever hun dette her, som bare god kan gjøre. Ja, det er akkurat det. Ja, det var jo slutt sant. Men da jeg leser til at god, vi trykker ikke det mulige. Det er ikke god til å mulig. Så ikke for meg hvor spennende det er affære. Affære sammen med det som ikke er mulig. Altså, i praksis. Helt ikke. Altså, også i praksis. Det god er praktisk, da. Ja. Sånn. Ja. Jeg skal ikke alltid si at det er antall til å være praktisk, det er ikke det jeg sier. Men god og i søgnen veldig er praktisk. Og han kan være så nye i detaljer ved mennesker at en døtter sier mamma sin, hvor er det ikke på langt til morgen? Ja, hvor er det ikke skreft til ja, hvor er det ikke skreft til morgen? Jeg mener at det er jo møte naturen, ja. Ja. Så er det nekka vi til Eimom, så er det utveid av selv, sløver og særlig nå i eldste sted, så ofte er det ikke skoft nå, og så sier nei, det gjør han ikke, sier jeg, kunne vi ikke bare prate, kjenner jeg til et laksjørt, det er ikke så farlig. Det er ikke så farlig. Nei. Hvis det kan spyrjas her bort ord som meningen vi er, og som du atler kanskje rinja til, og vi samband vi okkur godt. Ja, hvor skal han hesten ikke få okkur godt på skjort? Nei, det er bare så løs. Annars tenkte jeg, du mer ord her. Ja, vi vil nå tenke til å sette den. Nei, jeg tenkte, jeg vet ikke hvordan jeg sa det rett. Nei, vi forstår kanskje neste før bare vi tog resten herfra. Men jeg tenkte jo på et hjertemål som ligger i Rambraun og Nuts og det er nok så tøyende hjertemål, men det har ikke sagt at det er hjertemål, men det er hjertemål. Og det er dette her, det Paulus sier, jeg sier sannløyke i Kristus, Nuts og vers 8. Jeg ligger vi ikke.
Samviska må vittna vimmer og i Heilig Andan. Nu har jeg nevnt det Heilig Andan, altså. At de har i hjertan og stora sorg og kvøl som aldri gjevst. Om brøver møynar, skilmen møynar etter halten. Altså, nu snakker han om jødene der, altså. Ja. Sjálvur yngste jo å være bandløster fra Kristus. Altså, det er en hundalig tanke. Så lengt ute var det som er av den. Ta i Jesus møtte hun av til Damaskus. At han yngste å være bandløst fra ham. Og han, altså, og hva sier du til hjertemål? Til nå det hans hjertemål. Självande. Det kan ikke være hans hjertemål å være bandløst fra Kristus, men bare ikke motsatt at alt skulle komme kjenne ham. Ja. Ja. Og jeg undras iver akkurat hendet kapitlen. Og jeg vet ikke hva, men allikevel vet ikke hva til han sier 17 kapitlen og i vers 25 og som han øysene sier til Hoseas. Og til møte i øyne jeg det heter at jeg behandler skriftene som skrifter fra gode som nyttlige. Alt skriften nyttlig til lærdom, og hun nyttlig til å oppfostre en rettvise. Så Guds mennesker kan være fullkommen farferdig å gjøre alt godt verk. Det stender i 17. Timotheusbrevet 4 og enda kapitlen her. Og det sier du her, som han også sier til å sies, det som ikke var folk mot, skal jeg kalle folk mot, og han og ikke var elsket, hin elskar jeg, skal jeg kalle hin elskar av møyna. Hva var det dette? Det var 25 og 26. Ja. Og så skal være at i steg har sagt hver vi teg, tider ikke folk mot. Her skulle det være kattlet bøten, hins livande gods. Og jeg må anvende alltid til at det første her. Dette var akkurat det som Saul og Tassos opplevde. Ja. Helt utroligt vi har sånn årene, ta et av løser, hvordan vi i 24 halte seg, så god til å møte mennesker. Og til å møte det av hodet litt, at det skal etna skolen til sin høy med at halda mennesker fra til livande gode, som Eisenstein skriver i 17. Mosebrevet kapittel 4. Her han nevner at godren til herson høy med hever blinda hoksaner henne vantrykkvante, så det ikke suttja ljøse fra evangelium. Skjønner du? At han vereløgjen lykka vereliger som han, at alt de som Herren slipper fram at løse undan, de vil ha løst. Ja. Det stender Bøyler skriver i Hebreabrevet kapittel 2 og vers 14 at her han sier til at da snakker han om at vi rastler for ideen om vi har tralt om at dere har lyst til, ja. Og jeg tenkte bare om at sjøvdheten i midten til det som vi da har fremme, at han sier at vi tar noe bøttene det var lot og ble jo holdt fikk øysene i han, altså Jesus, og samhatt lot i tog, så kommer det. Fyrir at han vid deianon skulle gjøre han til åndsje som velte deians til djevelen, og gjøre alt deg fri, som av rastla for deianon var jo tralt om med alla lust og syne. Hoksa det versk, som for så, som så ut i æser ver utdent, møte tarmon som i rastla for deianon, og så at hei, som stender her, så de som fire bøttene, jeg var lot, og jeg ble holdt det, fikk øyne til han og sammen lot, og jeg tog fire at han, vi deg han og skulle gjøre han til åndsjes,
som hever veldig deians til djevelen, og gjør alt det fri som har rast og for deian var tralt med at ha lyst til søgnet. Hva som heter dobbelta her. Han som hever deians veldig gjort lunches. Det vil si, han hever ikke langt. Og han som har alla makt i himmel og gjør det han lunches, og gjør det alt det fri som har rast noen for deian. Vi har tralt med at ha lyst til søgnet. Og så der til urslit. Det er så helt fantastisk urslit. Tøy sier Paulus i Ramra og Nutt, at han gjerstet de stora kväll om landsmannsøyne er sånt. Ja. Han sier et omtale at her har ugenskap for gode, men ikke vi skilde. Ja. Så det var ikke uten noen som så løsne han var ute etter, men til at det ikke var det rette, altså det var ikke vi skilde. Ja, det passer. Og til som vi så møter øyelig ofte, ja. Og heimeren det er øyelig mester av at til atjonalige fytler øyelig nekva, og til imsar høves meninger kan man si, sverger jo på alt dette her. Sverger jo på alt dette her. Det Jesus Kristus, Guds sønner. Og til verk som han gjør av krossen og fire mennesker, fire steder og frelse. Släppa fra at være i tralldom, at lære okkara på grunn av rastle for deiene, som Paul akkurat vil lyse. Og eisen släppa fra at røyne er gjøre okkon til fire gode, på nærmest som helst måte. Og i stedet fire, så vi bøtten hans her. Og vi vet selv hvordan vi fer at vi okkara bøtten. Og det det så løsne, hadde vi fer at vi okkara bøtten, så ofte oppfører okkene i for gode, så bøtten av verden kom etter okkene. Tui at hei vi også fyrir bøtten, ja. Men altså, ungen hever hatt her. All innskja det beste for bøtten til oss her, og gjøre det beste for bøtten til oss her, etter førmåne. At det så ikke lukkast til åkken ødlån, eller kanskje ikke nøkken av 100%, til sånn andre søva, men innskja til åkken ligger ui her. Han som en fullkomne papen, altså feiren i himmelen, han hever bei innskjert å slippe, og han hever makt til å gjøre det beste for okkene. Og ta vidt kvila ut tog, ta vidt trygg ut tog, ja. Og jeg må lykke å nevne til, sier til Arne vidt enda, i gosser, at jeg nå nevnte jeg her i Rombraun kapittel 14, om å være veiker og være sterskere trunne, ja. Verleisen han, og han sier om vi veik, eller vi sterskere trunne, så eier vi alt som i Jesus Kristus. Det ikke så løsende at han som sterskere trunne eier meira, eller at han som veikere trunne eier minne i Kristus. Vi eier akkurat lykanek, vi eier alle som han Det som gjør månen at ta vi lyt av han og kvila og i trunne, ta gjør vi meira gagn av tog som vi eier. Vi eier større lot og i tog, og rent praktisk, tog vi trykva du, ja. Jeg har så ångst nevnt før, her vi at jeg vet ikke hva det mer sint i en som skilder 1 million, eller en som eier 1 million, men ikke vet av det. Ja. Hva det mer sint i, ja? Jeg har alltid lykket sint på av. Hva det kvart, og jeg har jo hukset inn akkurat hese tankene her. Jeg finner ikke tar tankene her, og til samband med mitt ekne liv. Jeg skal leta mine natur og mitt naturlige menneske stjæla fra meg. Vi synes jo en sannsyn hver kan borsteka frien som han gav. Hver døma vi til lov som han tok av. God selv rett og skjere. Altså, skal mitt forstand og slippe fra meg og sige mer at det ikke rett. Det kan ikke være rett, ikke å bruke sitt forstand til i trunnet av Jesus. Jeg får ikke ånka til å være rett. Jeg bruker mitt forstand. Tøy, det stjeler fra meg dårtene av å være godsbad. Det stjeler fra meg gledene av å være godsbad. Det stjeler fra meg alt det som flyter fra gode til moin. Det flyter til moin. Vi tog vursdom som god hever. Og ta i øttestand, så leser jeg jobb 88 at øttesherren
vursdamer. Og så leser vi gjerne næste setningen, jeg skulle det ytla til vit. Skal jeg så vi noen vite eller forstand velja å være vitgjøre manneion og stjæla fra meg selv om den øyneste av vursdom som jeg øye til øktast herren og ta i gjerdet så flyter alt til min av hans gøsk av hans nøye, av hans miskon av hans frie som mennesker gagn nøyta i daglige løyven. Akkurat. Ja. Altså det øyne mennesker som gagn nøyta til at man så som Herren vil ha en av er. Og så øyne du hittat til at jeg skutsa til ytla. Nå ble det helt ut vit. Du øye vit til å skutsa til ytla. Du er vursdom til å njøta alt rydgjedomme som godkjevet her i Kristus. Og alt dette her i andan. Som slett ikke søker så et ekne. Anten søker bare det som god hører til. Han søker bare det som åkken til gang. Så gjerne det jeg opp for meg, altså i samband med andan, og det var du at det ikke opp for meg stivust. Lykke så gjerne ved første for begynner vi alentene. Jeg synes det har funnet det här har funnit janvajna som är i mitten året och antan. Akkurat. Helt otroligt. Alltså, som vi tar som synte santen och det. Frier sikneje, frier höjleje, djupa tryckt och i sal och sin. Tagna stormaner, lägga käckvaner, kvar här som anten kommer in. Hesen søte himmelgestor, hatsje løyv og glede ber, troar vaik og støyer gestor, evig atte borstorfer. Altså, jeg har sunnet at sannsyn som jeg var smapat. Og Arne var rundt i sted, og så har Herren spekelig først etter inn til en rau, en fri, en glede, en tilstand og i forhold til det. Det står vi øye for god i Kristus, som ikke kan beskrivas. Og til det vi sitter her og ta oss om, etter Guds hjertemål, at det er etter hans vilja. Og ikke noe sitt stein fire til. Nei. Det var jo bare det som jeg legger til. Det er akkurat det. Og det her samsvarer akkurat ved det som Jesus sier i bønne feirvare. Ja. Kommer rujtje ut, ja. Hatt det her som frieren, det rujtje hans her innan ui okkona. Og være viljetøyn, som i himmelen, så jeg gjør, og ikke bare gjør, så ui mer, og vi mer. Og ta bløyver harmonieren her, ta ui hette her samspillet bløyver, hette her samløve, og i middelen, himmelen, og så okkona. Og det da vi kraft av årene og hele andan. Og det som du sier, en har for en balanse her. Det akkurat det. Det er en søte himmelgestor. Ja. Det er en søte himmelgestor, ja. Og han egentlig mer enn gestor. Han bor i jokken, han får alt ut at. Ja, vet han i jokken, gestor av Falton. Ja. Så det klarer noen har vissar om vi færre øyne og øyne. Etla vi færre, øtle kjenn. Ja, akkurat. Det helt annet stand på. Ja. Så, Paul, nu har du bra mer av i begynnelsen å si at jeg skal legge ut. Nu får jeg gjøre som jeg pleier for å bli til enda vi at bli sammen vi også. Jeg går hjemme ikke ferger. Det underfullt at kunne sitte her sammen med Anjo. Og her har vi så løtene. Om det og tøyre bare var. Om sannløgene Rambraun som Paulus fikk overbære fra det her. At han var kommet trygg på det. Men han tror jeg var borster fra inntil han kom etter til og leide i apostlene opp her. Alt det tog gav honom her som fra Avion tog var fjalt, som ikke kom fram for
Han vi andan och fick ta vita för att här gå till himlen. Jag vill bara tacka där för det till. Och så där så jag vet i braven om han samma andan till alla och jag när imiska personerna om det samma mål som är Jesus Kristus. Och Herre, tack för att han döje. Halt det fra okkom. Tack för att han döje. Och i sånne lika med som har okkom lukt. Og røstes oppater som et nytt likam. Her vidt røstes oppvitt her. Og til så har jeg beskrivet det til at tog okkom vitt her ord. Tog tilstand det var deier og sint og misker. Og gjør det slivande gjør det her og i andan og til evige tøyer skulle vi dvera tøyene. Alla tøyene her vi slipper bedre der avvokst. Og så er han i dården i her som vi skulle søtja til som du tøy ta vera vidt her loik. Så la sier Johannes der for å være. Og ta takka vi der fire. Og prysa fire etter høve til djever okkom at nå okkara landsmenn i jøknen hentan mye og god. Og signa teg som standa fire her. Ta ber vi det om og Jesu navn, amen. Amen. Hetta var så hjertemål for Hesfer, og jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg er Paul Ferre. Og du kan eisne suttja til personen som har vært av YouTube-kanalene tja Iktus. Og eisne Jesu pastoren, han får komme ut av YouTube. Takk for Hesfer.